hjertelig velkommen tilbake til en helt ny video på kanalen. I dag så tenkte jeg å si en ting at nå har jeg tatt og valgt ut de fargene som som skal males I leiligheten min her. Så de fargene jeg har valgt, det naturlig hvit på stua, Longyearbyen på soverommet og Aura på gamingrommet / streamingrommet. Så ja. Det faktisk de fargene jeg har valgt ut til å males på fargene I leiligheten her. Så ja, det var egentlig det jeg ville si I denne lille videoen her. Så ja, takk for at dere så på videoen her. Og håper at dere likte videoen. Så ja, så snakkes vi I neste video om ikke alt for lenge, folkens. Ha det godt! Takk for at dere så på. Gjerne lik, abonner og kommenter.